Gode president, det er noen endringer som uomtvistelig har skjedd etter Fremskrittspartiet forlot regjeringen. Det ene er at regjeringen har valgt å forsterke klimaforpliktelsene til Norge, og det andre er at den har gjort uten å kjenne konsekvensene av det. Det har også statsministeren bekreftet gjennom sine svar til representanten Jensen. Og det er jo det som er nytt, president. For tidligere har en jo ville ha kjent konsekvensene av de grepene nå gjør. Det gjør vi ikke nå. Vi vet ikke hva det koster, vi vet ikke hva det betyr for de globale utslippene, og vi vet ikke hva det betyr for norske arbeidsplasser. Det er nytt, president, at statsministeren går fra å vite til å synse om så store konsekvenser med så mye penger på spill. Og vi er opptatt av en effektiv klimapolitikk. Problemet er at vi vet ikke det nå. Hva er det som gjør at statsministeren og regjeringen konkluderer med tiltak og forpliktelse etter Klimakur kom 7 dager etter uutredet forslag var lagt i bordet? Statsminister Solberg. President, det er ingen overraskelse, tror jeg, for Fremskrittspartiets tidligere medlemmer av regjeringen at 9. februar var det tidspunktet man skulle sende inn forsterkete klimatiltak. Og spørsmålet var om man skulle legge seg i ryggen på EU, eller spørsmålet om man skulle si at vi faktisk fastsetter det vi mener er riktig for å nå 1,5-mål og vårt bidrag til det, 1,5-grads oppvarmingen, og at vi basert på det skal bruke de mekanismene som også den tidligere regjeringen med Fremskrittspartiet med faktisk fremforhandlet, nemlig avtalen med EU. Den avtalen vi, og det prinsippet vi la til grunn, som har ligget i de regjeringsdokumenter som både ble fremforhandlet på Jeløya og i Granavolden, er jo at vi gjennomfører vår klimapolitikk sammen med EU. EU kommer til å forsterke sitt mål. Så er spørsmålet om fordelingen mellom hva som blir ETS-sektoren, altså det som blir kvotehandlingen, om det er der man kommer til å forsterke målene og gjøre andre tiltak rundt det, eller om det kommer til å være i ikke-kvotepliktig sektor. Det vet vi ikke enda. Derfor er også vår forsterkete innsats betinget også av hva EU kommer til å gjøre. Dale? President, men årsaken til at Fremskrittspartiet var med å slutte til felles gjennomføring med EU på dette, var jo at vi skulle bruke den kvotefleksibiliteten som er der, og som gjør at vi kan gjennomføre klimatiltakene der de er mest effektive. Nå varsler regjeringen at den både skjerper sin forpliktelse, men også sier at den skal bruke den bare hvis det er strengt nødvendig. Og det er det som er utfordringen, president. Fordi når en fikk Klimakur for mindre enn en veke før forslaget fra regjeringen nå kom om forsterket mål, så ser en at det er en drøss av forslag med veldig høy tiltakskost. Det er ikke gjort nytteberegninger for hva samfunnet får igjen av ulike investeringer. Og det er ikke gjort nytte av, eller gjort vurdering av, om det hadde vært mer effektivt å kutte utslippene ute. Basert på det faktagrunnlaget velger regjeringen å forsterke sine klimamål. Og det er da det enkle spørsmålet gjenstår, president. Kan statsministeren nevne et annet tilfelle der det har vært saksbehandlingen i regjeringen? En veke saksbehandling uten å vite konsekvensene, president. Statsminister Solberg. President, denne spørsmålet om hva vi skal melde inn av mål har vært saksbehandlet mye lengre enn det som er spørsmålet om Klimakur, som er gjennomføringen i ikke-kvotepliktig sektor, er altså en del av det hele. Og prinsippet som ligger til grunn er samhandling med EU. Det betyr at den hele store sektoren som vi da ikke har kontroll over virkemidlene på, nemlig hvordan kvotehandelen kommer til å være, kommer til å bære en del av disse endringene og de rammebetingelsene som da EU i sitt arbeid kommer til å gjøre det. Og da har vi altså sagt at vårt forsterkete mål er betinget av at EU også går opp. Hvis ikke, så må vi bruke internasjonale kvoter og den type fleksible mekanismer for å få det til. For hvis vi ikke har samme mål, altså samme nivå på målsetningen mellom EU og Norge, så blir belastningen for stor for norsk næringsliv, for norsk samfunnsliv å gjøre det. Da vil det være betinget av at vi bruker fleksibilitet, og at det finnes fleksible virkemidler også i Parisavtalen foran. Og så er det sånn at når det gjelder de andre elementene om fleksibilitet, spørsmålet om strekt nødvendig, det går ut av Granavolden, som altså er fremforhandlet mellom 4 partier. Da sa Fremskrittspartiet ja til at vi bare skulle bruke de fleksible mekanismene hvis det var strengt nødvendig. For det står i Granavolden.